Hallo, Forge Normie her, og i dag spiller vi et helt nytt spill, eller ikke så nytt, men det er 20 dager gammelt, jeg vet ikke. Det er Goat Simulator, jeg kjøpte det akkurat, så tenkte jeg at jeg kunne filme litt, ja. Men jeg prøvde å spille litt i stad, og jeg skjønte ikke helt, men vi bare hopper inn i det. Jeg skrudde ned grafikken litt, for at det lagget sånn, jeg prøvde å recorde med XSplit, men ok. Ok, jeg er en sånn... ok, ok. Der da. Neida. Ok. Fordi jeg er mye høyere nå, siden jeg er sånn angel. Ok. Jeg tror jeg holder meg mye lenger opp i luften her. Fire sekunder, kom igjen. Fem sekund, kom igjen. Nei! Kom igjen. Kan jeg gjøre noe? Oh. Ok. Hvis du trykker på E, så kan du... Ja, sleike. Sleike folk. Så... Ok, kom igjen da, herregud. Kom igjen. Nei, er det egentlig deltatt mulig? Seriøst? Ja, men... Oh my fucking god. Fy faen. Ok, ok, ok. Da prøver vi noe nå da. Åja, han hoppet mye høyere. Ok, ok, ok. Vi hopper opp her. Sånn. Her kan vi kanskje klare det. Kom igjen. Kom igjen. Tre sekund. Fire sekund. Fire. Fire, faktisk. Ok. Da går vi for det. Nei! Oh my fucking god. Ok. Nei, jeg trodde jeg klarte det. Oh, really? Er det så vanskelig her da? Kom igjen! Ok, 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 nå klarer jeg det. Hæ? Helvete! Oh my fucking god. Så svever du eller faen? Hva skjedde der nå da? Går jeg høyere ned i fall? What? Ok. Ok. Rrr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 
This is Sparta! Pew! No penis shaped food. Hold kjeft! Vi lager sånn mat vi vil, ok? Hold kjeft! Rrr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 
Hvorfor vil ingen ha penisformede mat? Hæ? Bjørn. Bjørn. Kom med meg. Kom, så skal jeg få deg til et bedre sted. Ok, hvis jeg hopper og trykker sånn. Slapp av. Dette er bare vanlig. Ok. Jeg skal bare... Kom hjem, pappa. Nå stikker vi og sklir. Men faen! Åh. La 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 la. La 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 la. Ok, du først. Åh, oh, blink. Nå kommer jeg. Hvorfor fungerer det ikke? Men det fungerte. Men litt av prøver her da. Ok. Let's do this. Wow. Åh. Oh. Hva er det som skjer nå? Wow, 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 wow. Nei, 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 nei. Åh, oh, der er pappa jo. Kom igjen. Kom igjen. Mm. What? Hello. Wow, shit. This is... Nei. Dette er mest random spill. Ok. Vi må finne på noe tøft nå. Åh! Sånn der... Skal vi prøve å fly opp til dem? Jeg vil bli en pilot, skjønner dere. Åh! Oh. Bare følg med nå, bare følg med nå. I got this, man. Ok. Der, ja. Nei, ikke så langt, da. Oi, nå går jeg tilbake igjen, nå. Nice. Ok, nå skal jeg prøve å nokke denne driten langt. Faen. Faen! Nei, men, reist opp da, en idiot. Ok. Kom igjen nå, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ok, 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 ok. Trick shot in, shot, shotting. Ok, ok, hæ. Ok, jeg må vente til du kommer nå. Der, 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 kom igjen! Nei! Kom igjen, kom igjen! Haha, jeg kjøper jo! Wiii! Faen! Hva skjer, så sleiker den her. Oi. Forventet ikke det? Forventet ikke det? Men faen, dere rører han! Men faen, dere rører han! Og kanskje han skrek nå. Samme av det. Ok, ok, ok. Åh, det er jo, det går noen klatre opp her, jo. Pew! Sånn. Ok, slapp av. Slapp av! Ok. Der ja. Sånn! Åh.
Ok. Nei, vel. Burde ikke det vært i sånn sjokk nå, egentlig? Shit! Is that you? Oh my god! Okay. Okay. Ha det. Kom igjen, nå skal vi klare det. Nei, seriøst, men... Han får en overraskelse, altså. Han bare sitter og later seg. Han er på jobb, for faen. Hei. Det er som Mr. Bean, jo. Hello, Bean. Wow! Unnskyld. Der er han andre, da. Blir han andre, da? Ok, han... Bæsja på seg, han, da. Hei. I got you. Nei! Ok. Whoa! This is awesome. Oh, ta-da! Kom igjen. Ok, hvis jeg trykker på Q akkurat der. Ok, så prøver vi å lande oppe her. Der, ja. Nice! Hva faen er det du driver med? Ok, ok. Da... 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 Du... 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 Ok, det funker ikke. Pew! Hey! Woohoo! Ok. Fader, han her stopper ikke i hele tatt, jo. Det er hacks. Hacker! Ok, jeg skjønner, Men du... Jeg kommer meg ikke av! Jeg vil av! Jeg sitter fast! Ja. Hva som skjer nå? Ok. Kan jeg gå inn her? Wow! Wow!
Hey guys! Hva skjer? Nice. Ja, det var det egentlig for denne episoden her, så gjerne legg en like hvis dere vil se mer. Hvis jeg kunne ha nådd 50 likes, så har jeg satt utrolig stor pris på det. Da kommer det en ny episode om under en uke fra da jeg når 50 likes, så... Ja, men tusen takk for at dere så på, gjerne legg en... Ja, det sa jeg akkurat, men... Da snakkes vi, folkens. Ha det bra!